Frances, tror dere at Lady Stella kommer til å lære oss å fange stjerneskudd? Jeg vet ikke. Det er superavansert. Seriøst? For jeg har fanget et stjerneskudd. Åh, store stjerne! Vet dere? Jeg har faktisk fanget et stjerneskudd eller to. Skal vi se hvem som kan fange flest, Leona? Jeg vet ikke om det er så lurt. Dere er tross alt ute der dere kan bli sett. Kom igjen, Serge! Vi fanger noen stjerner. No! Woo! Åh, se! Fenomenal! Fantastisk! Jupiters måner! Lady Stella kommer! Alarm! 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 Sage? Leona? Lady Stella! Imponerende stjernefanging. Og kanskje når dere er utlært, vil dere klare å fange en som er så stor som... dette!